noe som helst peiling på selvforsvar, som det er vanlig at man ikke skal ha, så vil dette her høyst sannsynligvis skje. Voldtekt. Ja, så komme seg vekk fortest mulig, er da det smarte. Så at folk ser hva som skjer. Han har ikke lyst til å gjøre det. Knust flaske mot hodet, hodeskader, i det han får flaska i huet, fred og ingen fare. Denne personen har da selvfølgelig 3 bitgrammer, da. Så at jeg skal klare å sjekke på tur. Det gikk ikke så bra. Du står inntil han og venter på bussen. Han gir seg ikke. Og den sitter bra, den der, altså.